Det er bare å gi seg enda over for hva Sound of Happiness er i stand til å klare, og jeg er helt sikker på vi skal få høre mye mer fra dem i tiden som kommer. I Momarket-krysset tidligere i kveld, som nevnt, så fikk dere 7 oppgaver. Dere skal straks få den 8. og siste oppgave. Den er kanskje spesielt interessant for de av dere som har kjøpt deltakerbevis. Dere er jo da med i kampen om en splitter ny Ford Sierra Safir. Men også for dere som ikke har deltakerbevis og som sitter og ser på oss nå, så gjelder det å henge med. Dere skal nemlig også få en mulighet til å være med i konkurransen. Vinnerne skal vi kåre på telefonen senere i kveld. Og de av dere som er med på den siste biten, de av dere som ikke har deltakerbevis, skal også være med i kampen om en skikkelig fin premie. Men spørsmålet er altså da, vi skal over til den 8. og siste oppgaven, og det vi er ute etter da er et spørsmål tilknyttet Johnny Logan. Vi lurer nemlig på, når var Johnny Logan for første gang på Mo-markedet i spørsmål 8? I've been waiting such a long time, looking out for you, but you're not here. What's another year? I've been waking such a long time, reaching out for you, but you aren't near. What's another year? Ja, som nevnt så er det mulighet både for de av dere som har deltakerbeviset og de som ikke har deltakerbeviset. De som bare skal være med på denne siste oppgaven, dere kan nå ringe inn på følgende nummer. 020 49 500. 020 49 500. Det var de som ikke hadde deltakerbevis. De som har deltakerbevis og som vil være med i kampen om vår for Sierra, dere kan nå ringe inn på 020 49 555. 020 49 5 5 5. Og vi skal kåre vinneren etter at vi har hatt en aldri så liten pause.